I dette tipset skal du få se hvordan du bruker og gjenoppretter tidligere versjoner av PowerPoint, Excel eller Word-dokumenter i Office-programmene i Microsoft 365. Så ikke gå glipp av denne, følg med! Hei og velkommen til et nytt fredagstips. I dette tipset skal du få se hvor enkelt du kan se tidligere versjoner av Word-dokumenter, PowerPoint-presentasjoner eller Excel-regneark som du jobber med. Microsoft 365 lager alltid en versjon når du eller systemet lagrer dokumentet ditt. Det betyr at du kan gå tilbake til en tidligere versjon og hente ut tekst som du har slettet eller bilder som du angrer på at du fjernet i presentasjonen din. Microsoft 365 lar deg også gjenopprette tidligere versjoner av dokumentet ditt dersom du vil gå helt tilbake til en annen versjon som du synes var bedre. En viktig ting å få med seg at dokumentet, regnearket eller presentasjonen må være lagret på OneDrive, Teams eller SharePoint for at du skal kunne bruke funksjonen. Og som alltid er det enkelt å få til selv, bare se her. Du kan begynne med å starte opp PowerPoint, Word eller Excel. Dette trikset fungerer på samme måte på alle de kjente programmene i Office-pakken til Microsoft. I dette eksempelet bruker jeg denne PowerPoint-presentasjonen. Men før vi starter, så abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Her får du ferske nyheter og tips hver eneste uke. Ok, da du klar. Tidligere versjoner finner du her oppe, helt øverst på menylinjen i Office-programmene. Klikk deg først inn på den lille pilen her i navnet på presentasjonen. Deretter velger du versjonslogg som du finner her, nederst i menyvinduet. Nå skal versjonsloggen dukke opp for deg her til høyre, enten du jobber i PowerPoint, Word eller Excel. Her kan du se alle de lagrede versjonene av dokumentet eller presentasjonen din. Dersom du ønsker å åpne en tidligere versjon av dokumentet ditt, velger du versjonen du ønsker å se nærmere på ved å klikke på åpne versjonen slik som dette. Den tidligere versjonen av presentasjonen vil nå lastes inn og åpnes på skjermen din. Tøft, ikke sant? Sjekk ut øverst på menylinjen med navnet slik du gjorde tidligere og merk deg at filen er skrivebeskyttet og merket med versjonsnummeret når den ble lagret. Her like under forteller PowerPoint deg at du kan kopiere innholdet fra denne versjonen eller lagre denne versjonen som en separat fil. Så her kan du enten klippe ut tekst eller bilder som du kanskje angrer på at du tok bort og lime dem inn i den nyeste versjonen. Eller du kan lagre den som en egen PowerPoint-presentasjon. Den tredje og siste muligheten er å gjenopprette presentasjonen og erstatte den nyeste versjonen. Dersom du angrer på alt du har jobbet med de siste timene eller dagene. Det gjør du enkelt ved å klikke her på, ja du gjettet riktig, gjenopprett. Som du ser vil du ha akkurat den samme fremgangsmåten dersom du bruker Excel eller Word. Klikk på pilen og deretter på versjonsloggen og her kan du åpne, lagre, gjenopprette eller kopiere fra en tidligere versjon av dokumentet. Smart, ikke sant? Det var alt vi hadde for i dag. Takk for at du så på. Likte du tipset og vil se flere tips fra oss, abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Eller følg bloggen vår, vi kommer med ferske nyheter og tips hver eneste uke. Vi ses i en annen video.